Greit. Så tar vi statistisk inferens og ser på den figuren der. Så her, statistisk inferens, det jo samme som trekker konklusjoner og konkludere. Så det ordet der, statistisk inferens, hvis du skal ha oversette det med ett ord, så det det å gjøre konklusjoner basert på forsøk som vi har gjort, statistiske forsøk som vi har gjort. Og hvis vi ser på den figuren her som vi synes bra da, så ser vi at da har vi en populasjon. Så, vi får vel ikke plass til det her, så vi må ta hit. Vi har altså en populasjon, sånn som dette her. Population. Det kan for eksempel være at det 100 stykker som skal gå i klassen her. Og så gjør vi et utvalg, tilfeldig utvalg. Og det er jo ikke alle, det behøver ikke være alle 100, det kan være et lite utvalg sånn som dette her. Og så tar vi ut det utvalget sånn som dette. Og så studerer vi det utvalget. For eksempel hvis vi tar da alle som bor i Norge, så er jo det, det 6 millioner cirka i Norge, så kan vi ikke gjøre observasjoner eller spørreundersøkelser på alle 6 millioner. Det er ikke sånn det fungerer. Vi er nødt til å ta et utvalg. Og da skal vi ta et representativt utvalg. Og etter vi har tatt det utvalget som håndterbart, for eksempel et par tusen, det håndterbart. 6 millioner ikke håndterbart i praksis. Men la oss si et par tusen, det håndterbart. Og da, ut fra det utvalget, så konkluderer vi. Konklusjon. Og da ser vi at hvis det der utvalget representativt, da gjør vi konklusjon ikke bare på utvalget, men også på hele populasjonen. Dersom, kan vi utnytte tavla litt, dersom utvalget er representativt for populasjonen, så konklusjonene basert på utvalget også en konklusjon som gjelder for hele populasjonen. Så gjelder konklusjon for hele populasjonen. Så i dag blir det mye sånn prategreier, det blir ikke så fole mye ligninger i dag, så det, sånn sett det passer det greit å ikke ha kompendier, for dere trenger ikke å skrive så mye egentlig. Og når dere har jo alt sammen til PDF der nå, og dere får det i papirversjon neste uke, håper vi. Dersom utvalget representativt for populasjonen, så gjelder konklusjonen for hele populasjonen. Så det viktige at vi gjør et representativt utvalg. Fra sannsynlighetsteori til statistisk inferens. I dialogen med vennen til en alvorlig syk pasient og en sykesøte på side 4, og så brukte pasienten et estimat fra sykesøsteren på sannsynligheten P for at medisin som pasienten fikk skulle fungere. Er det noen som husker det? Kanskje la oss ta og gå tilbake og se på dette her. Det var denne situasjonen her, jeg vet ikke om dere husker den i. Skal vi ta og bare repetere den litt? Så nå går vi til aller første timen vår. Som vi skal bare repetere den i 2 minutter, for det er ikke sikkert dere husker det, for det er en introduksjon og en innledning til kapittel 5. Sannsynlighet er et nyttig og ofte brukt begrep, men kan bli tolket på forskjellige måter. Her var det en pasient da. Søster, hva er sannsynligheten for at legemidlet fungerer? Og dette her et gjennomgående eksempel som vi skal bruke i kapittel 5, 6 og faktisk 7, tror jeg. Så det et gjennomgående eksempel med pasient og lege, eller pasient og sykesøster. Så la oss repetere denne dialogen her. Hva er sannsynligheten for at legemidlet fungerer, spør pasienten, sykesøster. Jeg håper det fungerer, vi får se i morgen.
patienten. Ja, men hva sannsynligheten for at legemiddelet fungerer? Sykesøster, hvert tilfelle forskjellig, vi får bare vente og se. Pasient, men av de 100 tilfeller, hvor mange har det fungert på? Sykesøster, jeg sa det hadde forskjellig effekt, jeg vet ikke. Hvem? Hvis du måtte tippe om det fungerer eller ikke, så sier sykesøstra, ja, jeg ville tippe at det fungerer. Og hvem? Kan du si meg, på en odds fra 1 til 2, vil det da fungere eller ikke? Og da blir hun litt irritert og sier, du kaster bort tiden min. Og her ser du, det er vanskelig å finne et estimat for suksessansynligheten. Suksessansynligheten, det er altså sannsynligheten for at medisin fungerer. Og pasienten har lyst til å få en sannsynlighet om det her fungerer eller ikke. Det er akkurat samme problemet med, skal ta veldig alvorlige ting da, som kreft. Og så, det er en viss sannsynlighet for at det kan gå bra, og pasienten er selvfølgelig veldig opptatt av sannsynligheten for det. Om det er høy sannsynlighet eller lav sannsynlighet. Og da skal vi prøve å gjøre noe mer enn bare synsing, og det er det pasienten er på jakt etter. Oi, sånn, på jakt etter her. Litt mer enn bare synsing. I dialog, oi, sånn, skal vi se her. I dialogen ble det brukt sannsynlighet, og da er det to utfall. Utfall E, eller utfall 1, det er lik, fungerer. Altså at medisin fungerer. U0, ikke fungerer. Det er utfallet. Og så sier vi at hvert utfall må være assosiert med en sannsynlighet. Så det betyr, så med tilhørende, sannsynlighet. Husk det, at et utfall er assosiert med en sannsynlighet. Har du et utfall til en stokastisk variabel i et utfallsrom, så har den assosiert en sannsynlighet ved seg. Den er utstyrt med en sannsynlighet. En stokastisk variabel er utstyrt med en sannsynlighetsfordeling. Så la oss si da at P1 er den sannsynligheten som dette utfallet er utstyrt med. Så det er lik sannsynlighet for U1, og P0 er lik sannsynlighet for U0. Så P1 er da suksessannsynligheten. Utfordringen i dialogen er at vi ikke kjenner sannsynligheten. Pasienten spør derfor sykesøstera om et estimat for sannsynligheten P1, for det er altså at det fungerer, det er den som pasienten er interessert i. Og prøver den på å fremskaffe den på forskjellige måter. Først så har du mulighet for estimat 1. Det er altså frekvenssannsynlighet. Jo, for en venn spurte av 100 tilfeller, hvor mange er det som blir frisk? For eksempel da basert på historiske observasjoner. Hva vet du fra før om den medisinen her nå historisk? Så en mulighet er frekvenssannsynlighet. Og en annen var en subjektiv sannsynlighet. Objektiv sannsynlighet. Og da appellerte pasienten, hva tror du? Hva er magefølelsen din? Og da er det litt mer, også mye usikkerhet i det milde. Og da sa hun at, tror du medisin fungerer? Da sa hun ja. Det betyr at hun tror at det er mer enn 50%. Jo, for tror hun fungerer, det betyr at det er større sannsynligheten at det fungerer enn at det ikke gjør det. Så da har vi i hvert fall fått et visst, og vi er på den riktige siden av 50% da i hvert fall. Risikovillig. Hvem vet nå at det er minst sannsynlig, 50% sannsynlighet, i hvert fall utifra hennes subjektive vurdering? Og hun ga ned odds fra 1 til 2. Altså hvis det er 3 pasienter, tror du at 2 av dem blir friske? Altså,
La oss si risikovillighet. Estimat. En måte å gjøre det på. Estimat 3. Risikovillighet. Og så ser du her nå. Ja, hvis du har tre personer, tror du at to av dem blir frisk, altså de fleste blir frisk? Og la oss si at ok. Men det var, den dealen var hun ikke interessert i, og tørte hun ikke å bli med på. Hun sa hun vet ikke. Så hun tørte ikke å svare ja på det. Derfor tror vi at ok, hun gikk ikke med på det. Det betyr at hun tror at sannsynligheten P1 er da mindre enn 2/3. For det tre personer som vi hadde totalt, og så var hun ikke helt med, trodde hun ikke helt, hun tørte ikke å svare på det om to av dem ble friske. Det betyr at hun ikke helt sikker på om vi var innenfor der, så da må vi være nedenfor. Konklusjon. Ja, 0,67 greit nok. Utifra det her så kan vi si at vi estimert suksessansynligheten, for det den som er vanskelig å finne. Det den ukjente suksessansynligheten for at medisinen fungerer. Og utifra de forskjellige estimatene nå, så estimerer vi at den ligger der nå, i det området her et sted, mellom 50% og 67% et eller annet sted, basert på den lille informasjonen vi har og den dialogen vi hadde med sykesøstra. Og det dette her vi skal nå snakke mye om i det som vi kaller med statistisk inferens. For da ser dere det, at nå skal vi prøve å gjøre litt mer statistikk på dette der, da vi gjør litt mindre synsing, men da vi skal bruke alt dette her nå til å gå fra sannsynlighetsteori. Det det vi kaller statistisk inferens. Og statistisk inferens, det trekke konklusjoner basert på et utvalg av populasjonen.